Kake. Kake. Skal vi se, nå begynner det å bli mørkt, men jeg tror vi skal rekke å gjøre det jeg har tenkt å gjøre likevel. Jeg skal gjøre en prank. Hold kjeft, katter! Jeg skal gjøre en prank, for jeg skylder en prank eller to. Og den første som noensinne pranka meg, det var Sakarias. Og det var på den forrige serveren. Vi fikk aldri tatt igjen. Det han gjorde var å fylle tårnet mitt med vines på innsiden. Tårnet i landsbyen altså. Formodentlig fordi han følte at jeg hadde brukt for lang tid på å fullføre det. Jeg mener å huske det var det han sa. Så nå skal jeg ta igjen. Han har nemlig begått akkurat den samme synden selv. Han begynte å bygge et hus, er sånn. For, ja, i hvert fall en uke siden, 2 uker siden, tror jeg. Her hviler Sakarias. Og hviler er akkurat det han gjør, for han har ikke gjort noen ting siden det her. Så, what comes around, comes around, heter det. Aha. Vi ser på om fordele det her som noenlunde jevnt. Jeg kan sikkert samle mer, men det begynte å bli natt og sånn. Jeg hadde ikke lyst til å whoops. Hadde ikke lyst til å falle for trappa. Nei, komme i klammeri med mobs. Men det som er fint er at det vokser nedover, og som regel sidelengs også. Så må jeg nedover her. Ok. Vi prøver oss. Det blir litt action. Det blir litt action hvis jeg gjør det her på natta. Det er relativt trygt her ved skåen uansett. Jeg synes jeg hørte noe med en ku. Det var bare kua. En annen ting er at Sakarias skal sannsynligvis begynne å gjøre opptak snart. Jeg tror han prøver å skaffe seg en bedre mikrofon. Jeg har vært i akkurat samme situasjon selv. Jeg kjøpte veldig mange mikrofoner før jeg endelig fant en jeg var fornøyd med. Sånn. Er det noe? Det pleier å komme creeper ut av skogen her. Det ser bra ut akkurat nå. Så ja, jeg håper at grunnen til at han ikke har vært logget på, delvis så har han mye å gjøre på jobb han også. Samme som meg, og delvis kanskje fordi han avventer å få tak i ordentlig utstyr. Ser jeg, han har begynt å vokse allerede. Så vi får satse på at han har fått mikrofonen neste gang han logger på, slik at han kan filme reaksjonen sin. Se. Så er det også fint at det nesten alltid er folk online i området her, så det her kommer til å spre seg fint nedover. Der. Jeg la ut episode 26. Du skal ikke her. Episode 26 i dag. Det er altså torsdag nå. Som betyr at enten så kommer denne sekvensen her som en del av episode 27. Eller hvis Sakarias rekker å legge ut en reaksjonsvideo før jeg har gjort ferdig episode 27, så kommer det her som en separat film. Og som vanlig så, du som sitter og ser på det her, vet bedre enn meg. Skal vi se. Her ja, det har spredt seg allerede. Kan vi plukke der. La oss lukke døra der. Flat. Yes, men nå skal jeg bare løpe rundt og sørge for at det her sprer seg ordentlig. Og så kutter jeg til når vi faktisk har det ferdige resultatet. Her går det ikke an å henge filer nå. Nå har jeg stått og fisket litt, sånn i 10 minutters tid omtrent. Skal vi se hvordan det går med drivhuset her. Ok, det har grodd ned til bakken noen steder, men overhodet ikke over... Oi, kommer nesten ikke ned der nå. Overhodet ikke overalt. Her mangler det litt. Vi ser. Du skal der. Nedover her. Ja, kommer seg, det kommer seg. Det kan ikke være vines der, for det er vines der, så det her er greit. Ja da. Det her blir så bra som bare det. Sånn. Da gjenstår det nesten bare å gjøre et par ting. Skal vi se. Jeg gikk ut hit også og plasserte litt vines rundt kanten her. Jeg er ikke sikker om han kommer til å legge merke til det, men han, når han ser videoen, så kommer han til å legge merke til det i hvert fall. Så da er det et par... jeg må flytte de kattene her. To ting til jeg tenkte jeg skulle gjøre. Sånn, ja, og forresten, jeg fikk en sal mens jeg drev og fiska. Det er awesome. Skal vi se... Kvitte oss med fisk. Oi. Nå gjør jeg noe rart. Fisk der, fisk der, fisk der. Inksack, string. Bein har vi nettopp plukket ut, så det må vi ikke putte tilbake. Det der skal dit. Ok. Siste hånd på verket blir... Oi, nå glemte jeg å spise. Om-nom-nom. Ikke bare skal det være vines. Vi tar og gjør sånn også. Det er overgrodd fordi det er forlatt. Det har virkelig ikke gått så lang tid, altså. Det er ikke superille å ikke være på serveren på noen få dager. Skal gjøre sånn. Ekstra høyt gress også. Men en prank er en prank. Prøv å gjøre det litt sånn gjennomført. Der, sånn. Så var det et skilt. Han har vel en workbench her et eller annet sted. Her nede, tenker jeg. Ikke det? Jeg skal vedde på. Da vokste over de eller et eller annet sånt. Her er det, vet du. Ok. Sånn. Tradisjonelt så tror jeg vi skal gjøre det sånn. Ok. Hvor bør vi sette skiltet? Det ser faktisk ganske awesome ut. Vi kan sette det midtveis nedi, her eller noe sånt nå, hvis det er plass. Det er liksom dårlig plass til skilt også. Vi setter det her ved. Sånn. Hopp. Der. Ok. Takk for sist. Nå ser det ut til at det er du som har... Så er det evige spørsmålet, hvilken vei skal vi ta skiltene? Sist hun tar det nedover, gjør det vi. Som har forlatt et byggeprosjekt halvveis ute i konstruksjonen. Nå må vi forandre litt på setningen her. Halvveis i konstruksjonen. Punktum. Ja, kanskje vi skal skrive noe på det skiltet. Jeg vet ikke hvordan det skjedde. Vent nå litt. Holdt jeg inn i skift? Nei, jeg vet ikke hva jeg gjorde. Jeg kan ha kommet bort i dom eller noe sånt. Jeg har masse skilt å fylle, så nå må jeg finne på et eller annet lurt å skrive her. Det er ikke den mest originale pranken i verden, men med tanke på omgivelsene så var det passende. Den blokka der tror jeg må flytte. Nå forsvinner de vinesa her også, tror jeg. Håper du får filmet reaksjonen. Reaksjonen. Sånn. Einar. Med strek. Kom her. Sånn. Og så må vi ha vines på skiltet også, så klart. Boop. Boop. Dutt. Dutt. Der i hvert fall. Og der skulle vel gå bra. Ja. Her kan vi ikke ha vines, fordi det kommer vines ned her. Så en blomst. Den havner der, tydeligvis. Sånn. Man ser det fra utsida, så jeg håper ingen spoiler det. Det er tross alt midt i landsbyen, og det er folk her hele tiden. Det må vi dra og sjekke ut. Endelig var det noen på serveren som fant et Nether Fortress. Yes. Men det blir enten senere i denne episoden her, hvis det kommer ut som en episode, eller i en faktisk episode. Så. Ha det bra.